Inspirert av pusteromsperlen, som en del av Kristuskransen. Og Kristuskransen den ble skapt av den svenske biskopen Martin Lönnebo som en bønne- og meditasjonskrans som skal hjelpe oss til å leve i livet og nær Gud. Og her jeg med en litt for større versjon, og jeg har en litt mindre enn på armen. Men pusteromsperlene, det de seks perlene, og det de som går igjen flest ganger. Og det de som innimellom alle de andre perlene. Og alle perlene, de en helhet med 18 perler. Og alle har ulikt utseende og rommer ulike betydninger. Og Kristuskransen, det også en utstilling, og den har vi satt fram her borte. Så hvis dere blir litt nysgjerrige etterpå, så kan dere gå og kikke litt mer på hva hver enkelt betyr. Vi ønsker i dag å gjenskape Kristuskransen i musikk og poesi. Og helt utilsiktet så består vår konsert eller vår krans i dag også av 18 innslag og perler. Og så telte jeg kjapt over, og med inkludert Anne-Margrethe i dag, så vi faktisk 18 stykker som med og bidrar i konserten nok. Så ikke det litt sånn magisk tannmagi? Jeg har lyst til å presentere de som skal være med i dag. Og her sitter vi da, med alle kjære kirkemusikere og forsanger og solist og på piano, Lars Lindfarberg. På bass skal vi ha med oss Kjell Audun Holestø. På gitar og ymse Anna så har vi Espen Mensås. Trommer Rune Ringdal. I dag Solfri neste går igjen nok. Juliane Tverberg. Beate Elsolen. Og vi har Tenzing United. Og Roald Strand skal bidra med dikt. Og på lyd har vi en nesten opplagt, men litt UKM-sliten, Christian
Bruslett og Kjærvåg. Og så er det meg, Gry Tøsdal. Og jeg skal få lov til å være Ann-Margrits stemme i dag, og bidra med hennes ord og tanker om pusterom. Og det kommer litt senere i programmet. Kjære Ann-Margrit, som i dag avslutter sin tjeneste som sokneprest her på Geilo. Og aller helst så skulle vi slutte med et brak. Eller ikke slutte i det hele tatt. Men nå er det sånn at Ann-Margrit har pådratt seg en litt ustabil helsetilstand, kan man vel si. Så vi bytter ut braket med et lite visk og et pust. Så ikke ta det personlig om Ann-Margrit plutselig har tatt på seg øretelefoner. Det er ikke fordi hun ikke liker sangen, men fordi at hun gjerne vil vare hele konserten ut. Og derfor så tenker vi at det kunne være fint å utsette klapping til helt på slutten i dag. Vi la, fordi at å la stillheten få lov til å forsterke ordene, og la liksom det være små rom mellom sangene for å la teksten sige inn i bevisstheten, og la ordenes betydning og melodienes etterklang få lov til å sette seg. Altså hvis dere føler helt ekstremt for å klappe, så er det lov altså. Men stillheten mellom sangene kan dere også se på som små pusterom, der det ikke kreves noe av deg. Du trenger ikke yte noe, eller forestille deg, eller prestere noe som helst. Du skal bare være. Så ta et dypt pust, og bare vær. Det er mer enn godt nok akkurat nå. Og du er mer enn god nok, akkurat som du er. Som du er, så kan du bli den du vil bli. Er det nok av tid? Med fjell som vekke og himmel som tar, mens månen glir forbi. Her er pusten. Thank you.
pusta och till att dröm. Här är en bron som är glad var du kom. Här är plats till att känna visst du träff. Och tror du är mer än det du har varit. Thank you.
Yeah.
Nysådd jord. Ta aldri fra meg den gleda jeg kjenner å finne det ene bortglemte ord. Få ta det inn i min egen varme og se det spirer i nysådd jord. Snøfnugg i vind. Om du tror du stor, gir naturen deg liten når fjellheimen åpner sin port og byr inn. Da må du legge til sies di stolthet. Her er du bare eit snøfnugg i vind. Uværsdager. Brått kom disse uværsdager som alder ga våre tanker fred. De var så framand og annerledes og kravde mer enn med makta. Helt av seg selv, men du
kan stole på meg når jeg sier at jeg lover at jeg vet det går over. Hva vitsen med meg om jeg ikke skulle bære deg når du oppe igjen? Så skal du få bære meg hjem. Hvem har sagt at du alltid skal ha det sånn? Det ikke sant, ikke et ord. Før det blir sol, du skal få se om morgenen stiger opp og ut av mørket. Og du kan stole på meg når jeg sier at jeg lover at jeg vet at det går over. Og du kan stole på meg når jeg sier at jeg lover, fordi jeg vet det går over. Går over. Går I'm
ditt ärrelamme rike råde. För en kväll träckes täppe ifrån, och då kände ett lys av Guds nåde. Är du mor i landet av? Livet er ikke alltid et heseblesende kappløp med døden. Livet er ikke bare 10.000 strevsomme steg mot små mål. Nei, livet er rikt nok til å være bare sus i myrull. Hans Børli. Når livet snus på hodet. Det skjedde en flott borrelia-bakterien, og så var det hele i gang. Når livet snus på hodet, er det mange ting som endrer perspektiv. Da blir de små detaljene nær bakken, nær jorda, nær sauetråkket, så nærme og så viktige. Ikke trodde jeg at utålmodige jeg kunne ligge i lyngen noen hundre meter fra veien og studere blåbær og skyer i timesvis. Glede meg over en krittende hvit fjør noen hadde mistet. Eller et finurlig smil fra en ring av lav på en stein. Båle en time eller to i matt novembersol omgitt av levende stillhet, spraking fra veien og sus fra kaffekjelen. Eller leve med juleoratoriet uten å sanse at det blir mørkt rundt meg. At det
det skulle oppleves som masete når telefonen ringte etter å ha forholdt seg I ro noen dager. Det mye som snus på hodet. Når andre menneskers omsorg tapper for energi, ja, og med nærvær fra de nærmeste eller gode venner blir slitsomt. Og så, når livet I ferd med å rette seg opp igjen. Den lange veien, de 100 000 små skrittene. Gleden over å mestre tørrmoppen og handlekurven. Eller et lite besøk hos gamle kolleger og venner. Alle de gode smilene, klemmene og ordene. Alle tårene. Sorgen over de tapte kreftene. Og midt I alt, den manglende aldersforståelsen. Når julebrevene fylles av hjemgamle venners glede over nedtellingskalendere mot AFP og pensjonistleilighet I sikte, venter jeg stadig på nye dager på jobb. Livet snus bokstavlig talt på hodet. Og igjen blir jeg minnet på disse pusteromsperlene inne imellom. Den levende stillheten I fjellet. Det vakre nupenlyset I kulturkirka. Musikken og de vare ordene. Stunden I hengekøya langs Ustedalsfjorden. Fuglesang og orreleik. Pusteromsperlene. De hellige øyeblikkene. For 10 år siden fikk alle jeg møtte en ørelita sikkerhetsnål med gudsperlen og jeg-perler tredd inn på. Og leter du godt I en bukselomme eller I en veske, kan det hende du har en sånn du også. Hentet fra Kristuskransen, som på et vis har omsluttet hele tjenesten her. Den store gyllene gudsperlen, verdifull og umulig å se alle sider på en gang. Noe større enn oss selv. Og perlemorsperlen. Laget fra grunnen av et sandkorn I en dyptvannsmusling. Den forteller om verdi og respekt I Guds øyne, I hverandres øyne. I dag skal dere få en pusteromsperle. Putt den I lomma. Og kjenn på den av og til. La den minne om at livet mer enn 10 000 strevsomme skritt mot små mål. For livet rikt nok til å bare være sus I mur. Det synger I fjell som fra 1000 stemmer naturens musikk som den om barn du husker den venn fra de gyllene stund
Is my living in vain? Is my giving in vain? Is my praying in vain? Is my fasting in vain?
hvilestein. En stad i livet trenger alle sin egen hvilestein. Der tunge tanker slipp taket, og lufta er klar og rein. Ingen går gjennom livet uten å møte ei atleten dør. Den kan du greie å åpne hvis du ved hvilestein har lagt at de bør. Mitt liv skal ikke gå rundt og angre til det livet for kort, men takke for frihetens gåve i valget en sjøl har gjort. Når ljoset på ny vekker dagen, livsgleda i tankene svir, da er det befriende å kjenne. Dette er mitt liv. Evighet. Alt skal en gang få hvile. Tida går inn i ei evighet, i noe ingen kan fatte, og det er alt vi veit. Thank you.
de som har fulgt godt med nå, og i tillegg god til å telle, har merket at vi har kommet til den 17. perlen. Og det, i Kristuskransen, så det oppstandelsesperlen. Og det litt fint da, for det kan stå for et kapittel som lukkes, og et nytt som åpnes. En dør som lukkes, og et åpnet vindu et annet sted. Så oppstandelse og gjenfødelse. Kanskje det samme. Og nå skal jeg huske på tre ting her. Og det at nå etterpå så inviterer Anna-Grit til suppe og kaffe og kake ute her. Og alle hjertelig velkommen til å være igjen. Og det blir satt stor pris på hvis dere blir igjen. Og jeg har satt kakene, de kjempestore, så dere nødt til å bli igjen. Og så, på vei ut nå etterpå, så vil Tenzing United dele ut den lille pusteromsperlen som dere må ta med dere i lomma. Og tenke litt på. Ta en pust i bakken. Kjenn etter. Og nå, den tredje tingen, var at vi har fått med oss til å slutte denne kransen på ringen. Så har vi fått med oss tidligere post, Vigdis Storhaug, til å lede oss i velsignelsen. Og da gjør vi det sånn at Vigdis, hun leser den igjennom en gang, så synger forsangerne, og så blir alle villige. Og dere har fått salmeboken, og det står i salme 624, står det. Så da kan dere synge med. Tusen hjertelig takk for at dere kom. Thank you.